Hei og velkommen til TechPilot. I denne serien så skal vi ta en titt på hvordan og hvorfor teknologiverdenen oppfører seg akkurat sånn som den gjør. Vi skal finne løsninger på allerede velkjente problemer, i tillegg til å finne løsninger på problemer som du kanskje ikke engang visste fantes. Men først, hvert eneste år så bruker du og jeg millioner av kroner på å oppgradere det utdaterte datautstyret vårt. Nye programmer tilbyr en uendelig rekke med nye funksjoner, og ikke minst operativsystemene. De begynner å bli så avanserte at de snart kan henge opp klesvasken din. Det moderne mennesket har lenket seg til datamaskinen. Vi skriver, surfer, chatter, alt gjennom maskinen. Ja, hvis vi skal rekke den filmen, så må vi nesten gå nå. Ja. En hver vaskeekte, illeluktende datanøl med litt respekt for seg selv vet at han trenger et ganske heftig og bra redskap. Hvis du vil ha et bra redskap, så trenger du en sånn som dette her. Det en Packard Bell Mobile Gaming med 4 GB med RAM og en kjempestor harddisk, 640 GB, mer enn nok til å kunne lagre en god del filmer og bilder og alt mulig rart. Hvis du vil ha med deg en sånn hjem, så blir du nødt til å legge ut 16 000 av dine veloppsparte midler. Dette en Apple Macintosh SE. Den rullet ut fra fabrikken i 1989, og var en av de første datamaskinene som minner om den du bruker i dag. Men denne maskinen lå likevel et lysår foran konkurrentene. Denne var en av Apples første datamaskiner for hjemmebruk. Den kunne slå i bordet med grafisk brukergrensesnitt, mus, 40 MB harddisk og diskettstasjon. Med regnekraft som en klokkeradio og så vidt nok lagringsplass til å fylle en bunke av fire ark, den ikke akkurat like heftig som dagens maskiner. Brukergrensesnittet latterlig enkelt, skjermen sort-hvitt, den kan ikke bruke mer enn ett program av gangen, den kan ikke spille CD-er, og videoer får den til å krasje i frykt. Sammenlignet med dens barnebarn så den maskinen døv, senil og treig. Og det vel allerede avgjort hvem i familien som raskest. Allikevel har denne maskinen noe ved seg som vi vanligvis ikke finner i formstøvplastikk. Et hyggelig ansikt som ønsker deg velkommen, som ikke plager deg med slitsomme dialogbokser eller tvilsomme lisensavtaler. I stedet lar den deg skrive e-post, se på feriebilder i sort-hvitt pikselkunst og surfe på et veldig forenklet internett. Og alt den krever tilbake at du tar deg god tid og klarer deg med ett program av gangen. Trenger man maskin til 16 000? Nordmenn elsker aviser. Vi leser aviser overalt. I hagen, på hytta, i parken og på do. Flere og flere foretrekker i dag et håndholdt leketøy fremfor den klassiske papirblekka. Eksempelvis en mobiltelefon. Men hygienen kan jo bli litt sånn, ja. Dette problemet har vi fiksa for deg med denne geniale prototypen. Det eneste du trenger å gjøre å trykke på denne knappen her. Så får du ut dagens nettavis i et hendig antall tørk. Så nå kan du lese avisa i ro og mak, og etterpå så kan du bruke den til noe fornuftig. Likte du denne ideen og ønsker å være med på å videreutvikle den, så ligger alt av kildekode og dokumentasjon fritt tilgjengelig på våre nettsider, techpilot.no. En av de store hypene i dag cloud computing. Cloud computing det omhandler servere, protokoller, nettverk, mye som kan få deg til å få angst og depresjoner. For å skåne helsa di, så tenkte vi nå å forklare dette i enkelhet for deg. Cloud computing i utgangspunktet ikke noe nytt. Det en teknologi som har blitt brukt i årevis. Det mest revolusjonerende kanskje det nye navnet.
Prinsippet at dokumentet flyttes opp i skyene i stedet for på datamaskinen din. Dette har blitt mulig ved at lagringsplass og båndbredde nå nærmest gratis. Tiden med disketter, den forbi. Cloud computing fungerer slik. Du ønsker å bearbeide et bilde. Vanligvis vil du åpne et bilderedigeringsprogram, hente din bilde, gjort endringene og lagret. Med dagens teknologi kan du laste bildet opp på internett, bearbeide bildet og lagre det via nettleseren din. Siden bildet nå ligger på internett, det internettserveren som gjør all jobben. Maskinen din gjør nesten ingenting. Med andre ord så trenger du ikke et svindyrt kjernekraftverk av en datamaskin for å få gjort redigeringen. En mobiltelefon burde holde lenge. For at denne magien skal fungere, vi avhengig av et maskineri oppe i skyene. Disse ikke direkte oppe i skyene, men står plassert sentrale steder. Alle brukere som logger seg inn, deler på maskinkraften. Med andre ord, dersom 10 brukere logger seg på samtidig, vil serveren måtte jobbe 10 ganger så hardt. Derfor trengs en enorm server for å betjene 100 000 brukere samtidig. Dessverre finnes det en begrensning på hvor kraftig en datamaskin kan være. Derfor deles arbeidsmengden mellom flere maskiner. Det fungerer som et rom byråkrater. En sjef styrer oppgavene som skal gjøres, byråkraten gjør jobben og leverer resultatet til sjefen. En slik samling maskiner blir ofte kalt serverpark. De mange tusen maskinene krever store mengder strøm. Serverparkene blir derfor ofte plassert i nærheten av kraftverk. Maskinene produserer mye varme, og mesteparten av strømmen brukes for å kjøle maskinene. Derfor har enkelte begynt å se på alternative kjøleløsninger. Google har puslet med ideen om å stroppe servere på en båt og sende de til sjøs. Avlufta vil fungere som naturlig kjøling, og bølgene kan omdannes til strøm for å drive parken. Andre tenker også i samme baner. Sun Microsystems har forsket på å putte servere i en forlatt kullgruve, og Microsoft tenker på å opprette en serverpark i Sibir. Spillprodusentene begynner også å få opp øynene for cloud computing. Ved å ha store serverparker som regner og tegner grafikken, kan brukere spille alle spill, uavhengig av maskin. OnLive blant de første med en slik tjeneste. Den kun i beta-versjon, men markedet modent. Dette åpner for nye finansieringsmetoder. Du slipper å kjøpe et spill, for så å finne ut at det suger. I stedet så kan du betale for de gangene du spiller, eller du kan kjøpe et klippekort. Det fine med denne teknologien at jeg nå kan ha alle dokumentene mine lagret oppe i skyene. For eksempel på Google Docs. Så, dersom noe sånn som dette skulle skje, Nei. Heldigvis så har jeg fremdeles alle dokumentene mine veldig trygt og godt forvart oppe i skyene. Det eneste jeg trenger en velfungerende datamaskin for å få tak i dem igjen. Dette byr på et annet større problem, og det at jeg kan ikke lenger skylde på harddisk-crash hvis jeg ikke vil levere inn dokumentene mine i tide. Heldigvis så har vi en løsning på akkurat det problemet. Alt det vi lager kan du laste ned på internettsidene våre. Klikk deg inn og last oss ned. Takk for at du så på, og ha en fortsatt fin kveld.